sist kom inn på dette som har med bønn i ånden, eller hvor viktig det er å være i ånden når man ber. Zakarias 12:10 sier om Israel at han skal uttyde over den lille levningen som er igjen, og som står der under slaget ved Armageddon, da Jesus kommer ned, og de skal se opp til han som de gjennomstunget, så skal de kjenne han, for han skal uttyde nådens og bønnens ånd over dem. Det er en ånd som følger med bønn, som er helt nødvendig å ha, ellers blir bønn bare noe religiøst sur. Derfor så sier Judas, vers 20, at han sier disse naturlige mennesker som ikke har ånden, men dere hellige, sier han, dere som er hellige, be i den hellige ånd, og hold dere således i Guds kjærlighet, mens dere venter på den salige åpenbarelsen av Jesus Kristus. Så han sier, be i den hellige ånd. Og i Efeserbrevet, i det 6. kapittel, der står det om den fulle rustning, og så står det etterpå, i det dere til enhver tid tar frelsens hjelm og åndens sverd, som er Guds ord, Efeserbrevet 6, og vers 17, og så 18, i det dere til enhver tid beder i ånden, med all bønn og påkallelse. Så all bønn og påkallelse må være i ånden, og er årvåkne deri med all vedholdenhet og bønn for alle de hellige, og også for meg, at det mye som er ord når jeg opplader min munn, så jeg med fremodighet kan kunngjøre evangeliets hemmeligheter. Så det var vi litt inne på sist, og disiplene som da så effekten av Jesu bønneliv, og de ba da om å bli undervist i det å be. Og vi var inne på de tingene sist, om den bedende første menighet, som hadde sånn et behov av. De hadde ingen andre å gå til, ingen politiske kanaler, ingen sosiale, ingen kulturelle, ingen kanaler ellers. Hele verden var imot dem. Det var de religiøse også imot dem. De stod ansikt til ansikt med Romerrikets politiske system imot seg, og de jødiske system, religion imot seg, den hellenistiske filosofien imot seg, og alt var imot dem, så er det at de måtte velge 7 menighetstjenere, husker du? Som vi leser i Apostlenes gjerninger, det 6. kapittel, de måtte velge 7 menighetstjenere, for at de som da var apostler, de hadde jo valgt en ny en i stedet for Judas Iskariot, hans navn var Matthias, for at de 12 apostlene da kunne bruke all sin tid til Guds ord og bønn. Og det er sant at Guds ord uten bønn hjelper lite, og bønn uten Guds ord hjelper heller ikke mye. Så det er de to tingene som hører sammen. Bønnens og ordets tjeneste. Så jeg tenkte på, og vi var inne på de faste bønnemøtene og bønn som de hadde i nøden, men jeg tenkte på en annen ting fra Apostlenes gjerninger i dag, som har med bønn som har med uttagelse til tjeneste å gjøre. Og hvis du går til Apostlenes gjerninger, det 6. kapittel og det 6. vers, så står det om de 7 menighetstjenere som de hadde valgt. Dem stilte de frem for apostlene, og disse ba og la sine hender på dem. De ba og la sine hender på dem. Det er en vel verd å legge merke til det, den rekkefølgen som det står i, at de ba og la sine hender på dem. Du vet, han sier til Timoteus, vær ikke snart til å legge hender på noen, så at du ikke skal bli delaktiggjort i fremmede synder. Men her står de ba, og så la de hender på dem. Så når de ba, så kjente de Guds ledelse, og hadde eventuelt blitt advart hvis de ikke skulle legge hendene på dem. Så først ba de, og når de hadde bedt, så la de hendene på dem. Veldig fin rekkefølge. Hvis du går til det 9. kapittel, så ser du det samme i vers 11. Og der står det 9. kapittel, vers 11. Da er det at Herren taler til Ananias der i Damaskus, denne Herrens disippel som bar der i byen, og sa til ham, stå og gå bort i den gate som kalles den rette, og spør i Judas hus etter en som heter Saulus fra Tarsus, for se, han beder. Det er det første som Herren sier angående Saulus. De var livredde for den mannen. Han var jo en slags religiøs James Bond på den tiden, med license to kill. Han kunne drepe hvem han ville hvis han fikk det for godt. Hvis de bare påkalte Herrens navn, så hadde han fullmakt til å føre de bundet Jerusalem, og han hadde fullmakt til å gjøre nesten hva han ville. Men her er det at Herren sier om denne Paulus, se han beder.
Så når du et bedende menneske kan ikke være noe farlig menneske. Da tenker jeg ikke på religiøs bønn, men når Herren sier, så er han beder, så mener Herren med det som Herren mener med bønn. Og så taler han videre om den saken. Hvis du går til det 13. kapittel, så var det jeg tenkte på. De skulle sende ut apostler. De første apostlene faktisk som ble sendt ut, utenom de 12, som har en spesiell særstilling. Og hvis du da ser at de var der i Antiokia, i menigheten der, så var det en hel flokk med, det var 5 forskjellige tjenester, og alle sammen var hyrder, alle sammen var profeter og lærere. Men, står det andre verset, mens de holdt gudstjeneste og fastet, sa den hellige ånd, ta ut for meg Barnabas og Saulus til den gjerning som jeg har kalt dem til. Da lot de dem dra ut etter at de hadde fastet og bedt, og lagt hendene på dem. Fastet og bedt, og lagt hendene på dem. Veldig viktig rekkefølge. Da de nå således var utsendt av den hellige ånd, dro de ned til Seleukia og seilte derfra til Kypros. Så her er det at vi finner utsendelsen av de første apostler, etter de 12 apostler. Og da er det at det var da de hadde bedt og fastet. De var i faste, og faste står ikke alene noen gang, men det er alltid faste samme bønn. Så er det at Herren tar ut, sier ta ut for meg Saulus og Barnabas, og så sendte de dem ut etter de hadde bedt og lagt hendene på dem. Det er en veldig viktig rekkefølge. Hvis du ser for eksempel i Lukas, det 6. kapittel, så ser du at Jesus selv, han tok ut de første apostlene, de 12, og han sier siden, vet du, har ikke jeg utvalgt dere 12, og en av dere er en djevel? Hvilket vil si det samme som at når Jesus tok ut en til apostel, så var han vel viten om at han tok ut en djevel. Han sier, har ikke jeg utvalgt dere 12, og en av dere er en djevel? Så han visste at han måtte ta ut en som skulle oppfylle skriftens ord om forræderiet, som etter Guds ord var fastsatt. Men når du leser der i Lukas 6, og vers 12 og 13, så står det, og da det ble dag, at han gikk opp i fjellet, 12. verset, han gikk opp i fjellet for å bede, og han var der hele natten i bønn til Gud. Og da det ble dag, kalte han sine disipler til seg, og han valgte ut 12 av dem, og ga dem navnet apostler. Og så begynner det med de forskjellige navnene ned gjennom her, som er da i disse følgende versene. Så her ser du, etter han hadde vært hele natta i bønn, så kalte han ut sine 70 disipler, og iblant de 70 disiplene, så tok han ut etter bønn, tok han ut de 12 som skulle være apostler. Det er bare noen eksempler på at det er totalt umulig uten en sant bønneliv i en menighet å få de riktige tjenestene. Menighetene lider i dag under innsettelse av mennesker som aldri skulle ha vært innsatt. Hvis det var noe som de skulle ha vært, så var det avsatt. Så de lider av det at de er innsatt mennesker som om den aldri hadde uttatt. Og det er mangel på å leve i den type bønn som gir åndelig informasjon. For det å bare be, eller som sånn et slags regler, og ja, alt dette her etter sitt eget hode, det har så lite for seg. Det er bønn i det, der er bedre i ånden til enhver tid, som jeg leste fra Efeserbrevet 6. kapittel. Så har du de som da er uttatt av Gud, og ellers alle troende selvsagt, men ikke minst de som er uttatt av Gud til tjeneste, de må, hvis du går til Apostlenes gjerninger i det 10. kapittel, så må alle som tjener Gud leve i bønn for å være Guds ledelse. Må huske, menighetens tjenere er ikke ledet av menigheten. Menigheten er ledet av Herrens tjenere, men Herrens tjenere, de er ledet av Gud. Ja, kan ikke den enkelte være ledet av Gud i menigheten? Jo, så visst kan de det. Visst kan du det. Men i enkelte saker så er det slik at Gud har satt noen til veiledere, som man skal lytte. Der står lyd eders veiledere, Hebreerbrevet 13, eller? Lyd eders veiledere, de som har forkynt Guds ord for deg. Lyd eders veiledere. Men hvem skal så de veilederne lyde? De må lyde åndens røst, og det er det mange ting man kunne selvsagt si om. Men jeg tenker på det 10. kapittel og 9. verset. Det er Peter som nå er reist ut til Joppe, og tatt inn til Simon, en gaver som bor
bodde i et hus ved havet der. Og den neste dag, mens disse var på veien og nærmet seg byen, ser du hvor fint det taima inn. Her er det altså at det er en mann i Caesarea, står det i første verset, som heter Cornelius, en høvedsmann for den italienske herreavdelingen. Han var en from mann og fryktet Gud med hele sitt hus, ga mange almisser til folket og ba alltid til Gud. Så får han et syn, og det er klart at dette synet som han har fått, det dreier seg om å kalle til seg Peter. Og så står det at den neste dag, mens disse, altså deputasjonen av folk fra Cornelius' hus, var på veien og nærmet seg til byen, gikk Peter ved den sjette time opp på taket for å be. Og da er det at under dette, at han ber der på taket, så får han se dette synet. Han er i bønn til Gud, og i det 11. kapittel og i det 5. verset leser vi, så sier Peter: «Jeg var i byen Joppe og ba. Da så jeg i en henrykkelse et syn. Det dalte ned noe liksom en stor duk som ble senket ned fra himmelen etter de fire hjørner, og det kom like bort til meg.» Og så er det at han oppe i denne duken ser et bilde på alt det som jødefolket ville kalle urene nasjoner, urent folk, hedningefolkene. Det ser han da i form av firføtte dyr, ville krypdyr og alle himmelens fugler. Han ser alle mulige forskjellige skapninger i denne duken og slakt og et. Så sier han: aldri har jeg spist noe urent. Så sier Herren: det som jeg har renset, skal ikke du kalle urent. Det er en annen side av saken, men det som jeg bare ville inn på, det er at det er bønn som koordinerer det hele. Hvis du tar for eksempel, som jeg leste fra begynnelsen av 10. kapittel, så var Cornelius en mann i bønn. Og så står det i det 4. verset, mens han stirret på ham, denne Gabriel som kommer til ham, og mens han stirret på engelen og ble forferdet og sa: hva er dette, Herre? Han svarte: dine bønner og dine almisser er steget opp til ihukommelse for Gud. Så her ser du, det er en mann i bønn, som ikke bare er i bønn, men som er i bønn på en slik en måte at himmelen åpner seg, en guddommelig representant kommer ned og taler til ham. Og så ser du for eksempel i vers 30, da sier Cornelius: for fire dager siden, det var da som nu ved den 9. time, var jeg i mitt hus og se en mann stå for meg i skinnende klederbånd, og sier: Cornelius, din bønn er hørt, og så videre. Ser du at hele dette merkelige, grensebrytende, radikale gjennombruddet, at hedninger skulle få høre evangeliet. Det var helt utelukket at det var noen andre enn jødefolket som var kalt. Visst var det noen skjulte vers som jødene antagelig helst ikke ville lese, som løftet til Abraham at i deg skal alle jordens slekter velsignes, og alle mulige ting. Salomo ba om det var et folk fra et annet folk som ikke hørte til jødefolk, en fremmed som med venner seg mot tempel og ber, så vil du høre deres bønn. Men stort sett så var jødefolket okkupert med en tanke, at det er en Gud, og denne ene Gud er ett folk, og dette ene folk det er oss, og ingen andre. Vi er det utvalgte folk, og vi er Guds, hva skal du si, englebarn. Vi er Guds utvalgte folk og slekt. Så det hadde jo grunn til å tro også. For det er jo nettopp det som Herren hadde sagt da han førte dette folket ut av Egypten: dere skal være med en utvalgt ett og være konger og prester. Så det hadde grunn til å tro, men nå er det altså at Gud bryter gjennom disse barrierene, og så er det at Peter ble bedt om å gå til Cornelius' hus. Og bare det at han går til Cornelius' hus, møtte sånn en motstand at selv de som var til stede i Cornelius' hus, de klarte ikke å fatte helt dette her. Og Peter sier da i sluttet av det 10. kapittel, og det er noen som misforstår dette verset, 47-48, da svarte Peter: mon noen kan nekte dem vannet, så de ikke skulle bli døpt, de som har fått den hellige ånd, liksom vi. Og han bød at de skulle døpes i Jesu Kristi navn. Han bød at de skulle døpes i Jesu Kristi navn. Nå er det enkelte som oppfatter det som at Peter bød Cornelius og de som var i huset der, at det nå må dere se å bli døpt. Jeg byder dere å bli døpt. Det var overhovedet ikke det som skjedde. Det var de jødiske menn som var med Peter, som ikke trodde at hedningene hørte med. Derfor måtte Peter byde de som skulle døpe og utføre dåpshandlingen. For det var utelukkende for dem å tro at noen kunne innlemmes i Guds rike som ikke var jøde.
jøder. Så derfor så sier han for eksempel, i det, bare for å ta det med i det 11. kapittel og 17. verset, nå kommer Peter hjem igjen til menigheten, nå har han gått ifra Joppe og Caesarea, der han var sammen med Cornelius, og så han kom tilbake til menigheten i Jerusalem. Og da spør han, hva i verden er du har holdt på med, Peter? Har du gått og døpt hedninger? Og da er det at Peter forklarer dette. Så sier han i det 17. verset, ga nu altså Gud dem den samme gave som han ga oss da de var kommet til troen på den Herre Jesus Kristus? Hvem var da vel jeg at jeg skulle være i stand til å hindre Gud? Da de hørte dette, slo de seg til ro, og de priste Gud og sa, så har da Gud også gitt hedninger om menneskelivet. Så her er den smale, trange fødsel for at hedningene skulle bli frelst. Og det var utelukkende på grunn av bønn med åpenbarelse. Cornelius ba og fikk åpenbarelse, Peter ba og fikk en åpenbarelse som brøyt ned alle årtusenders gamle murer som ville hindre en sånn ting. Og det er en revolusjonerende ting å legge merke til. Så er det med bønnelivet, sånn som for oss alle, som i denne sangen som vi sang her, en dobbelt bekk ut fra tempelet flyter, så er det sånn med bønnelivet at der er nye dybder, og dybder og dybder og større dyp å gå ut på, men ingen får tildelt noen større dybder uten å ha gått den distansen man er betrodd. Så man får aldri de store åpenbarelsene og grensebrytende åpenbarelsene før at man har vært villig til å gå de første 1000 alen. Og da er det at det første 1000 alen, så nådde vannet til anklene, og det neste 1000 alen, så nådde vannet til knærne. Noen av dere har hørt at jeg taler om dobbeltbekken, og det at vannet nådde til knærne, det er nok ikke tilfeldig at det står i skriften. For det at knærne har med bønn å gjøre. At det når til anklene, det har med vandringen og det har med føttene å gjøre, at nå er føttene liksom selve gåredskap nummer en, nei, det kommer ut i vannet. Og så leder da gangen det til at du får tag i knærne, som har med bønnelivet å gjøre, som Paulus sier, derfor bøyer jeg mine knær for Faderen, som en rette far for alt som kalles barn, både i himmelen og på jorden. Og så kan du si at det neste stadiet, når du har vært tro i det med bønnen som er knærne, kommer neste stadie, det 3000 alen, da nådde det til lendene. Lendene har med fødselskraft å gjøre, med befruktning og fødselskraft å gjøre. Og da er det at vi er kommet et skritt videre, at det avler åndelige fedre og mødre. Og så kommer du videre ut i dobbeltbekken inntil at vi kommer ut der som bare hodet er over vannet. Og det er liksom hensikten, ikke sant? At legemet forsvinner og er usynlig. Og hva er det som så ses når man svømmer? Det er stort sett bare hodet for de som kan svømme. Og det er det som Kristus ønsker, at det er bare hodet Kristus som skal være synlig. Alt det andre er oppslukt av strømmene. Men det er en annen side av saken. Men det er det som jeg tenkte på. At uten åndens liv og kraft, dobbeltbekkens liv og kraft, uten åndens be til enhver tid i ånden, som jeg leste, uten dette livet av ånden i bønnen, så blir bare bønnen noe tomt fjas og noen regler og noen sånn som ungene lærer å be uten å skjønne så mye av det. De ber Fader vår og skjønner vel ikke så mye av hva den bønnen egentlig innebærer. Men det er jo en begynnelse, og det er sånn som barna har det, at av og til så må barna bare læres på den måten, og lære å be en bordbønn for å være takknemlig for mat og drikke og så videre. Men det er jo bare det at enkelte kristne kommer jo aldri lenger. Paulus sa det, jeg ble mann, så la jeg av det barnslige. Og noen kommer ikke noe lenger enn til disse reglene som kirketjeneren står og leser ut fra en bok eller noen bønnebøker og noen greier. Og man hører jo i begravelsen når presten forretter, så er det jo alltid de samme reglene som man ber. Og det er jo sånn som de holder på med. Men uten åndens salvelse og uten dette frie bønneliv i ånden, som han sier til kvinnen ved sykehusbrønnen, Johannes 4, han sier det er ikke hverken i Jerusalem eller Garisim Guds, altså bønn ikke knyttet til at du står på det riktige stedet, omgitt av de riktige templene, men bønn, det er at det reiser seg tempel i ånden. Det
Derfor sier han at sådanne tilbedere er det Faderen vi har, som tilber han i ånd og sannhet. Det er sådanne tilbedere Faderen vi har, alt det andre de kan ha i kirken. Men det som Faderen vi har, det er de som tilber i ånd og sannhet. Jeg tenkte på det her, når vi leser for eksempel om i den gamle pakten, så var det jo noe som var et bilde på bønn, og det var røkofferalteret. Du finner det forresten, gjør du ikke det, i Åpenbaringen, det femte kapittel, så finner du at det er brakt over i Det nye testamentet også. Så står det der i det, om boken som han hadde, vet du, i sin hånd. Og så det er syvende verset i det femte kapittel, og det kom og tok boken, den ut av hans høyre hånd som satt på tronen, og da det tok boken, falt de fire livsvesener og de 24 eldste ned for lammet, hver med sin harpe og med gullskåler fulle av røkelse, som er de hellige bønner, ser du det? Full av røkelse, som er de hellige bønner. Og der står det i det åttende kapittel da, i det tredje verset, og en annen engel kom og sto ved alter, og han hadde et røkelseskar av gull, og det ble gitt ham meget røkelse, for at han skulle legge den til alle de helliges bønner på gullalteret foran tronen, og røken av røkelsen steg fra engelens hånd og opp for Gud med de helliges bønner. Og engelen tok røkelseskaret og fylte det med ild fra alteret og kastet det på jorden, og det kom tordner og røster og lyn og jordskjelv og så videre. Det som vi leser om her, det er ganske interessant. For det at i det gamle testamentet så var det blant gudstjenestens viktigste redskaper som ikke kunne berøres av menneskehender. Der var altså alteret. Dette alteret som var av akasietre, det ble kalt røkofferalteret. Røkofferalteret som var akasietre. Akasie, det er et bilde på det menneskelige. Du vet, arken var lavt av akasietre og kledd med gull. For det er akasie, for det at det var Guds bolig i det gamle testamentet, akkurat som Jesus var Guds bolig her på jorden, ikke sant? Så var det store alteret, vi var jo inne på det når vi gikk gjennom andre Mosebok, ut gjennom det, men bare for å ta det ganske fort, så var arken av to materialer, det var gull og akasietre. Akasie, det er en ørkenplante som de lagde selve boksen av, og så kledde de med gull, hvilket viser at Jesus, han hadde to naturer, han hadde guddommelig og menneskenatur, han var gull som Gud og akasie som menneske, de to blender sammen, ikke sant, de to var samme. Og sånn var det med røk og for alter, det var av gull og akasietre, og stenger i ringer av gull ned på hjørnet, som de tredde gjennom, og de kunne ikke berøre, det var hellig. Og der skulle da ypperstepresten inn hver morgen, og så skulle han offre røkelse på alteret. Og denne røkelsen steg opp, og det er den vi leser om her, som et bilde på det røkelse som vi bringer inn med vår bønn i det himmelske, som kommer inn bak forhenget i den himmelske helligdom og legges på de alteret. Og til det alteret så er det mangel på bønn. Altså vi har ikke i oss selv den kraften som skal til for å fylle det karet. Derfor så sier han at det kom en engel med ekstra røkelskar og helte på for å utfylle de hellige bønner. Og ingen må tro at det kommer noen engel med noen røkelseskar i himmelen og heller på noen gamle tørre fader vår. Det er ikke det det dreier seg om. Det dreier seg om bønn i ånden. La oss avlive alt dette religiøse surre, som de kaller bønn, som absolutt ikke har noen ting med bønn å gjøre. Bare noe religiøst søl og møl, akkurat som alt det andre de holder på med i sine kirker. Det som samles på bønneskålen i himmelen, det er bønn som stemmer med ordet, og som er bedt i ånden. Alt i himmelen er rent, ikke sant? Alt i himmelen er rent. Det kommer ikke noen sånne selviske bønner opp i noen bønneskåler der. Ikke noen sånne krokodilletårer som legges på flasken der oppe. For våre tårer samler han i sin flaske. Og ingen sånne sentimentale krokodilletårer hvor du gråter litt i medlidenhet med deg selv. Det er ingenting av det som samles opp på noen flasker i himmelen. Det ruller ned av kinna og ned der det skal høre hjemme. Men de hellige tårene, de som er bedt virkelig ekte nød, og de bønnene som er steget opp, forstår du, er en nød fra hjertet. Og bedt i ånden, de legges på de skålene, priser Gud. Og derfor så ser vi at det røker for alter, hvis du går for eksempel til 3. Mosebok 10. kapittel, skal ikke komme inn på det nå, men det er ganske interessant å se at det røker for det første skulle røkelsen, den skulle være etter Herrens oppskrift,
Og jeg har talt om den hellige røkelse før, skal ikke komme inn på det, men ingen hadde lov til å lage en røkelse som var maken til den hellige røkelse for å røke seg selv, eller for å gi seg selv en duft, slags parfymeduft for seg selv. Det var en røkelse som var reservert for Herren, en duft som var reservert for Herren. Det var jo skjønnegel og galban, og det var harpiks, og det var ren virak, ikke sant? Alt dette skulle blandes sammen. Og så var det at det skulle tennes ilden på det alteret skulle tennes av Herren. Derfor så leser vi i 3. Mosebok 10 at to av disse prestegyplingene, disse Nadab og Abihu, som var sønner til Aaron, de kom inn med sine egne røkelseskar og tente på med sin egen ild for å prøve å få sin bønn satt i verk av sin egen ild. Som et bilde på at Gud godtar ikke at vi fyrer opp under bønnen med vår egen ild, vår egen nidkjærhet, eller hva du skal si, vår egen menneskelige. Alle sammen så står vi vel i fare for det, å be bønner som er sprunget ut fra våre egne selviske behov. Men la meg nå si det at Herren slår deg ned for det, som man gjorde med Nadab og Abihu. Der for ut ild fra Herren, fordi de var så frekke å komme inn på et åndelig område med noe så menneskelig som det de selv hadde prestert. Så det er bare en i hvert fall påminnelse at Bibelen gir oss be i ånden. Be i ånden. Så er det at, jeg var inne på det sist, at Johannes 16, du vet, Johannes 16, der er det at det nevnes det ordet paranomia, ikke sant, som er et kryptisk, hemmelig ord. Hvis du går der, så taler Jesus til dem om bønn, og et slags paradigma i bønnelivet. En omskiftelse av bønnelivet deres. Han kunne ikke fritt ut fortelle dem om alle hemmeligheter. For hvis han hadde gjort det, så hadde, hvis han hadde irritert fariserne for mye, så hadde han kommet for tidlig til Golgata. Hadde han ikke irritert dem i det hele tatt, men at de hadde grepet åpenbarelsen at han var Gud selv, så hadde han aldri kommet til Golgata. Så han måtte alltid time det. Det har jeg vært inne på før i en bibeltime, hvordan Jesus timet det om å ikke komme for tidlig til Golgata. Han skulle nemlig virke i 1260 dager. Han skulle virke nøyaktig i 1260 dager. Så han måtte time det inn, og han skulle også dø på en helt fastsatt dag, på den 14. dagen i måneden Nisan. Han skulle ikke dø på morgenen, og heller ikke på kvelden, men han skulle dø akkurat i det sola gikk ned, mellom de to aftenstundene, da skulle han dø. For det skulle oppfylle påskelammet. Så han måtte time det inn nøyaktig, slik at det passet med det. Men hvis han nå hadde blitt for mye goodwill omkring han, blant de som stod han imot, fariseerne og skriftlærde og alt disse her, så hadde han jo aldri kommet til Golgata. Derfor måtte han også passe på å irritere dem såpass, holdt det på seg, at han kom der til den tid han skulle komme, og det var den timingen som Jesus beregnet inn. Men han sier her i det 24. verset, hittil har de ikke bedt om noe i mitt navn. Nei, hvorfor hadde de ikke bedt om det da? Nei, for han hadde ikke lært dem å be i sitt navn. Han hadde lært dem å be i Faderens navn, Fader vår. Men hertil har de ikke bedt om noe i mitt navn. Men be, så skal dere få, for at deres glede skal bli fullkommen. Dette har jeg talt til dere i paranomia. Han sier, det kommer en dag, en tid jeg ikke lenger skal tale i kryptiske, hemmelighetsfulle ord, men fritt ut forkynner dere om Faderen. Ja, men har du ikke forkynt oss om Fader? Fader vår, du som er i himmelen. Nei, det er ikke fritt ut å forkynne om Faderen. Den dag jeg fritt ut forkynner om Faderen, da forkynner jeg at Faderen, det er meg. Og at Faderens navn er Jesus Kristus. Men hittil hadde han ikke åpenbart det, for det var for tidlig å komme med de åpenbarelsene. Men da kommer han da, der jeg fritt ut skal forkynne om Faderen. Og det er ånden som da forkynner det fritt ut, og forteller oss den hemmeligheten, at Jesus er den evige Fader, og at vi har den hemmeligheten som Gud har betrodd oss, at det er ikke noen Faderen og Sønnen, men Sønnen er Faderen, og Faderen er Sønnen. Det er ikke to personer, men det er to funksjoner i en og samme Gud. Og så sier han i det 26. verset, på den dag, altså når jeg fritt ut forkynner deg om Faderen, på den dag, sier han i 26. verset, skal dere be i mitt navn. På den dag skal dere be i mitt navn. Hvorfor skal vi be i hans navn når han fritt ut forkynner oss om Faderen?
hvis det er en annen person. Nei, det er jo akkurat det der ligger i det, skjønner du? Han sier, på den dag som jeg fritt ut forteller deg hvem faderen er, så kommer det ikke til å be fader vår lenger, da kommer det til å be i mitt navn, Jesus vår. Forstår du? Fader vår, det er bare en overgang til at hemmeligheten om guddommen kunne åpenbares til fulle. Det kunne han ikke gjøre. Så det er det. Men det er bare ånden som kunne opplyse, på den dag skal jeg, så skal jeg be i mitt navn, på den dag skal jeg fritt ut forkynne deg om faderen. Hvilken dag er det? Det var bare ånden som kan åpenbare hvem faderen er. Det er bare åndens fylde. Og den kom på pinsedag. Og etter pinsedag så ba de aldri noe mer fader vår. Fader vår er ingen bønn som skal bes etter pinsedag. Fader vår er en bønn som ble gitt til disiplene i påvente av den åpenbarelse som det er i Jesus Kristus. Fader vår er absolutt ingen bønn. Det vil jeg si, og har andre en annen mening, så får de ha det. Og jeg kommer ikke til å ta livet av dem av den grunn, men min ærbødige påstand er at Gud har ikke behag i at noen ber Fader vår. Fader vår, det er en bønn som ikke overhodet er en bønn du kan be i ånd og sannhet. Det er en bønn som gjaldt inntil åpenbarelsen av hvem Faderen er kom. Hvis du leser i 1. Johannes, det andre kapittel og første vers. Mine barn, dette skriver jeg til dere for at dere ikke skal synde. Og om noen synder, da har vi en talsmann hos Faderen, Jesus Kristus den rettferdige. Og han er en soning for våre synder, dog ikke bare for våre, men også for hele verdens. Det som vi leser her, det er at vi har en talsmann hos Faderen, Kristus den rettferdige. La oss da gå til Romerbrevet, i Romerbrevet det 8. kapittel. Og det jeg tenkte på, det er i vers 26 og 27. Og der står det, men i like måte kommer også ånden vår skrøpelighet til hjelp, for vi vet ikke hva vi skal be om, slik som vi trenger det, men ånden selv går i forbønn for oss med usigelig sukk. Og han som ransager hjertene vet hva åndens attrå er, for etter Guds vilje går han i forbønn for de hellige. Så kan du gå til vers 34. Og der står det, hvem er den som fordømmer? Kristus er den som er død, ja, hva mere er, som også er oppstanden, som også er ved Guds høyre hånd, som også går i forbønn for oss. Ser du det? Jesus Kristus, som er oppstanden, som også er ved Guds høyre hånd, som også går i forbønn for oss. Nå skal jeg ikke komme inn her i kveld på dette med høyre hånd, det har vi tatt opp så mange ganger. At Gud har ikke noen høyre hånd og venstre hånd. Det er et litterært uttrykk som viser hans makt, at Jesus er hans utøvende makt. Gud er en ånd som er allestedsnærværende, noe som er allestedsnærværende, har ikke noen høyre og venstre side. Hvis Gud har en høyre og venstre side, og han står som meg og ser rett på Johnny, så måtte han snu seg hvis han skulle se på noen bak seg. Da har han en høyre og venstre side. Gud har ikke noen høyre og venstre side. Det er et maktstilling i et litterært uttrykk. Det har vi vært inn på før, skal ikke ta det hvis du godtar det. Men så er det her at vi ser altså at det er to stykker som ber for oss. Det ene er altså i vers 26, siste setningen, ånden selv. I like måte kommer også ånden vår skrøpelighet til hjelp, for vi vet ikke hva vi skal be om, slik som vi trenger det, men ånden selv går i forbønn for oss med usigelig sukk, og han som ransager hjertene vet hva åndens attrå er, for etter Guds vilje går han i forbønn for de hellige. Ser du det? Når du da går, som jeg sa, til vers 34, så står det om Jesus, som er ved Guds høyre hånd, som også går i forbønn for oss. Jaha. Tror du jeg nå på treenighetslæren, så vil jeg jo tro at det er to personer i guddommen, det er andre og tredje person, som nå ligger på kne foran første person og ber for oss. Og hva den ene ber om, er ikke sikkert det samme som den andre ber om, eller så ber de unisont og kor, eller hva de gjør. Det er jo sånn som treenighetslæren vil oppfatte det, at ånden ligger i bønn, og så ligger Jesus i bønn. For de hellige. Sånn kan man jo ta det. Men så er spørsmålet, og jeg bare vil lufte det for deg, om du kan gripe det ved åpenbaring, at dette er ikke to personer, men det er to funksjoner. Det er to funksjoner i en og samme stilling. For
Jesus har to tjenester som ligger i ham. Det ene, som det er hans tjeneste i oss som den iboende ånd. Han som bor i oss og som vet hva hjertets attrå er. Ikke sant? Ånden som bor i oss. Den andre er Jesus som ypperste prest. Som ypperste prest. Han bor ikke inni meg som ypperste prest, men han er som ypperste prest i en rolle for Faderen. Altså i en rolle i den evige verden, i det himmelske, er han en rolle som ypperste prest. Hvis du tar for eksempel Johannes 14 og vers 16, så taler Jesus om når han skal komme igjen som ånd. Der er det at han taler om det når ånden kommer. Der taler han om at alt akkurat det samme, at når navnet hans blir åpenbart, så vil vi se at Faderen og Sønnen er en og samme ting. Det er jo det han har forklart for Philip her, som sier, vis oss Faderen, så sier han, så lange tid har jeg vært hos deg, du kjenner meg ikke, den som har sett meg har sett Faderen. Ja. Ikke sant? Hvordan kan du da si, vis oss Faderen? Og så videre ned her, så sier han i det 13. verset, og hva som helst dere ber om i mitt navn, det vil jeg gjøre, for at Faderen skal bli herliggjort i Sønnen. Altså, ikke ved siden av Sønnen, men at Faderen nå er åpenbart i Sønnen og bærer Jesu navnet, ikke sant? Det er ikke to forskjellige, der bor en inne Jesus som heter Faderen og ikke Jesus, det er samme navnet, ikke sant? Så man taler her, og så sier han videre her, og dersom dere ber om noe i mitt navn, så vil jeg gjøre det, dersom dere elsker meg, holder mine bud, og vers 16, hør nå her, og jeg vil be Faderen, og han skal gi dere en annen talsmann, for at han kan være hos dere evinnelig. Sannheten sånn, som verden ikke kan få, for den ser han ikke, og kjenner han ikke, dere kjenner han, for han blir hos dere, og skal være i dere. Jeg vil ikke etterlade dere faderløse, jeg kommer til dere. Her sier altså Jesus at han skal sende en talsmann, ikke sant, talsmann, og det er et veldig vanskelig uttrykk, for det er et ord som er vanskelig å oversette, og de forskjellige, hvis du har forskjellige oversettelser av Bibelen hjemme, så vil du se at de har oversett det på forskjellige vis. Noen oversetter med advokat, noen oversetter med trøsteren. Du har sikkert hørt den sangen som vi synger, se trøsterne her, ja trøsterne her. Det er fordi den er oversatt fra engelsk, og der heter den hellige ånd The Comforter, ikke sant? Derfor er de oversatt med trøsteren. Og det burde kanskje ha vært oversatt på en litt annen måte i Norge for å få sammenhengen i det da. Men det er oversatt fra paraklete eller parakletos. Det er det som står i grunnteksten, som er oversatt med, altså i vår bibel, talsmann, trøster, advokat, mellommann, og så videre. Så er det som, hvis du slår opp i Strongs altså ordforklaringsbok, gresk-engelsk ordforklaringsbok, så sier han at det betyr en som er kalt til en annens side for å hjelpe. Altså det er en som kalles til en annens side for å hjelpe. Og for det? Jo, for det er parakletos. Para, det betyr ved siden av. Og kaleo, som er kleto her. Kaleo, som er en bøyning av kleto. Parakletos, det betyr å kalle på. Så du kaller parakle, betyr kalle til seg noen som står ved din side i din kamp eller i din situasjon. Det kan kanskje høres litt dumt ut eller innviklet ut. Men det som han sier her, nemlig i det 16. verset, han skal gi dere en annen talsmann. En annen talsmann. Så er det noen da som sier at det beviser at den hellige ånd er en annen person enn Jesus. At han er en annen person enn Jesus. Hvis du ville undersøke de ordene, hvis du har noe leksikon hjemme til å undersøke sånne ord i, så vil du se at en annen, det er oversatt fra det greske allos. Allos. Og allos, det betyr ikke en annen som en totalt annen, men det betyr den samme i en annen skikkelse. Det betyr den samme, men i en annen skikkelse. Akkurat som du sier, når jeg er nå en far, så kan du si at den far som jeg er, det er sønnen, Torkel Terkelsen, sønnen i en annen skikkelse. Ikke sant? Tidligere var jeg sønn, men nå er jeg far. Er det en annen person? Nei, det er en annen skikkelse av den samme personen. Og det er det som allos betyr. Det betyr en annen, som i en annen skikkelse, samme person i en annen skikkelse, det er at nå skulle de altså miste Jesus som talsmann i den utgave han var, og så skulle han dukke opp som talsmann, på hvilken måte, i ånden.
For det er jo det han sier her, at jeg vil, han skal gi dere en annen talsmann for at han kan være hos dere evinnelig. Og det er jo det Jesus sier, jeg skal være med dere alle dager, ikke sant, inntil verdens ende. Jeg skal være med dere alle dager. Er det da at han har bløffet for dem og sier, jeg kommer overhovedet ikke til å bli sammen med dem, men tredje person i guddommen kommer til å komme til dere. Men det kan du jo se av det han sier her. Så sier han at for at han kan være sannheten sånn, som verden ikke kan få, for den ser han ikke og kjenner han ikke, men dere kjenner han, for han blir hos dere og skal være i dere. Ser du disse to nyansene i dette? Han skal være hos dere og i dere. Hva betyr det? At når jeg går omkring her, så er den hellige ånd, han er hos. Det betyr, han er allestedsnærværende, så hvis jeg snakker med et menneske, så er den hellige ånd og påvirker det mennesket, men den er ikke i det mennesket, men den er i meg. Men når det er mennesket som påvirkes av ånden, som ånden er hos, når det mennesket tar imot frelsen, tar imot Jesus, så flytter det inn, da blir den i dem. Så han sier at den skal være hos dere og i dere. Hos og i, forstår du? Så det er veldig fint. Ellers kunne vi ikke ha vittnet for folk, for da hadde den hellige ånd bare vært her inne og kunne aldri ha flyttet inn i noen andre, uten å hoppe ut av meg. Men den er allestedsnærværende, som Gud er allestedsnærværende, ikke sant? I han, sier Paulus, er vi lever og rører oss er til, når han taler på Areopagus, ikke sant? Så han skal være hos dere og i dere. Og det som er dyrbart, han er i oss, men samtidig er han hos. Altså, som en ting som er ved siden av oss, og som er på utsiden av oss, ikke sant? Så er han i oss og hos oss. Og det er det som er nødvendig for tjenesten. Og så sier han da i det 18. verset, jeg vil ikke etterlade dere faderløse, jeg kommer til dere. Og det er jo dette merkelige ordet der i det 18. verset, jeg. Han sier at jeg skal være borte fra deg en stund. Jeg skal forsvinne for dere, men jeg skal ikke etterlade dere faderløse, men jeg kommer til dere. Ja, men hvis han sier, jeg skal ikke etterlade dere faderløse, så må jo faderen komme. Hvis ikke faderen kommer, så er vi jo faderløse. Så sier han, men jeg vil komme til dere. Ja, men da må det jo være han som er faderen, ellers så bløffer han jo. Men så kommer jo hverken han eller faderen, så kommer den hellige ånd. Ja, men da må den hellige ånd være både faderen og sønnen. Ikke sant? Så enkelt er det. Det er bare teologer som ikke forstår det. Så det som han taler om her, det er altså at det er en annen talsmann. En talsmann, og så sier han at denne talsmannen, den går i forbønn for oss. Den er på vår side i bønnetjeneste. Og det er i to dimensjoner. Det ene, det er som ypperste prest, og det andre, det er som den iboende ånd. Kristus bor her inne. Og jeg vet ikke hva jeg skal be om. Han sier jo det her. I like måte, nå er jeg tilbake til Romerbrevet 8:26. Men i like måte kommer også ånden vår skrøpelighet til hjelp. Dette skal vi komme inn på neste gang vi skal ha bibeltimen, for der er et dyp av kraft å hente i det ordet der. Ånden vår skrøpelighet til hjelp, for vi vet ikke hva vi skal be om, slik som vi trenger det. Men ånden selv går i forbund for oss med usigelige sukk. Ånden selv går i forbund. Ja, betyr det at han individuelt, uavhengig av oss, går i forbund for oss? Det er to sider ved det. Det ene er at ånden i meg lærer meg å be hvordan jeg skal be. Ånden i meg, uten den ånden kan jeg ikke be. An til å bare be noen tullebønner, et eller annet her. Altså, vi vet ikke hva vi skal be om, derfor ber vi om alt som vi ikke vet hva vi skal be om, og ber en hel masse sur og hot, som de fleste religiøse vil gjøre, og sånn og sånn og sånn, og som vi kan si fra tid til andre gjør selv også. Men han sier på grunn av at ånden vil komme min skrøpelighet i bønnelivet til hjelp, så vil han ikke parkere meg og si, nå kan du stå der og mumle det her meningsløse, dumme bønnen dine, så skal jeg ligge på kne for faderen og be. Det er ikke sånn det foregår. Men han skal to ting. Den ene tingen er at han skal som den iboende ånd inspirere mitt bønneliv og gi meg ord når jeg ber, og gi meg tanker som er inspirert av ånden, så at de bønnene som bes er i pakt med Guds vilje. Du vet, i Jakob 5 så står det, troens bønn skal hjelpe den syke. Troens bønn kan ingen be uten at Gud har gitt den troen. Ellers så bare fumler du og famler i tåkeheimen. Gud, vil du eller vil du ikke? Kom og så spør, kanskje, kanskje ikke. Altså, den som ikke vet Guds vilje, kan aldri be troens bønn. Husk det. Den som ikke vet Guds vilje, kan aldri be troens bønn. Du kan godt si, kjære Gud, nå ser du, jeg trenger en ny bil, altså. Nå trenger jeg en ny bil. Ja, men jeg kan jo kanskje klare å kjøre med en gamle et år til. Ja, sånn kan man godt be til Gud. Men det er ikke troens bønn. Troens bønn,
Da skjer det. Troens bønn, da har du fått en åpenbaring i ånden som knytter den bønnen opp til en åpenbaring som er knyttet til et ord som Gud har gitt deg. Et rema fra ordet som du har gitt, og som du da kan gå frem på og begjære det. Jeg tror bare at du har fått det, så skal det være det første. Det andre, det er sånn at du kan komme med sånne slags ønskeliste til jul, kan du komme med for Herren, og det ønsker med ditt og datt. Men du kan aldri be troens bønn over en sånn ønskeliste. Men det er jo greit nok å minne Herren på hva du synes selv du trenger. Men her står det altså en annen ting. Og så står det da i det 34. verset at Kristus er oppstanden og er ved Guds høyre hånd. Nå er det ikke lenger den Kristus som bor ved troen i mitt hjerte. Nå er det den siden av Jesus som er ved Guds høyre hånd i det himmelske. Og hvilken tjeneste gjør han der oppe? Det er å gjøre han ypperste prestlig tjeneste. Når Jesus er i ypperste prestlig tjeneste, så ber han kun for de hellige. Det er det han sier i rommet, som også går i forbønn for oss. Det betyr at der ligger han og ber om frelse for hele verden, og langt ifra. For hvis du da går til Johannes, er det vel 17, ikke sant? Så ser du jo Jesus ypperste prestlig bønn, og han nettopp kommer inn på det. Og da sier han i Johannes 17 og vers 9, så sier han, «Jeg ber for dem, jeg ber ikke for verden, men dem for dem som du har gitt meg, fordi de er dine.» Nå er det Jesus som ypperste prest som ber, ikke sant? Han ber ikke for verden. Han ber ikke for verden. Han ber for de som er hanses. Kan ikke vi be for verden? Altså, skal vi be for verden? Hvis jeg ber for verden, så må jeg be med den underforståtte tanke at jeg ber for de i verden som er dine. De som du har utvalgt fra evighet. Jeg kan jo ikke være mer, jeg kan ikke ha større tro enn Jesus. Han sier, jeg ber ikke for verden, så hvorfor skal vi be for verden? Han sier, jeg ber for verden, de som er dine i verden. Dere var ikke på de bibeltimene jeg hadde i Oslo, hvor jeg talte om disse skriftstedene og la de ut nøyere. Det burde du få med deg, for det er et meget viktig tema. Meget viktig tema, amen. Så det som Jesus gjør, det er å be for de som er hanses. Men hvis vi går til Hebreerbrevet i det andre kapittelet, så sier han her 17 og 18 verset. La meg ta det 16. verset også. For engler tar han seg jo ikke av. Ser du det? Hvem tar han seg av da? Abrahams ett tar han seg av. Hvem av Abrahams ett han tar seg av? Er det sannheten? Stjernheten? For i Isak skal nevnes det en ett, og den etten er Kristus. Den etten som han tar seg av, det er ikke verdens alle mulige etter. Han tar seg av den etten som er Kristus, og i den etten er alle stammer, folk og etter og tunger. Det er utvalgte for alle mulige nasjoner, men de er i Kristus og utvalgte i han før verdens grunnlagt, ikke sant? Så står det, Abrahams ett tar han seg av. Derfor, 17. verset, måtte han i alle ting bli sine brødre lik, for at han kunne bli en miskunnig og trofast ypperste prest for Gud, til å gjøre soning for folkets synder, for derved at han selv har lidd og har vært fristet, kan han komme dem til hjelp som blir fristet. Ser du? Ja. Og det er en veldig fin ting, at vi får dette med oss her, at han tar seg av Abrahams ett, og derfor måtte han bli et menneske. Han måtte bli et menneske, og hvis du går til det 4. kapittel, og 15. og 16. verset, for vi har ikke en ypperste prest som ikke kan ha medynk med vår skrøpeligheter, men en sådan som er prøvd i alltid likhet med oss, dog uten synd. La oss derfor trede med fremodighet fremfor nådens trone, for at vi kan få miskunn og finne nåde til hjelp rett i. Ser du? Altså, der innenfor nådetronen har vi altså en ypperste prest som taler vår sak, for han forstår seg på hvordan det er å være menneske. Hvis du ser det 5. kapittel og 7. og 8. verset, så skjønner du det. For der står, og han, altså Jesus, har i sitt kjøds dager med sterkt skrik og tårer frembørt bønner og nødrop til han som kunne frelse ham fra døden når han ble bønnhørt for sin Guds frykt. Således lærte han, skjønt han var sønn, lydighet av det han led. Av det han led. Så ser du, og blir opphavt til evig frelse for den som lyder han. Det som det står her, det er at han under sitt kjøds dager har opplevd de ting som vi opplevde. Han har prøvd i alle ting i likhet med oss, stod uten synd. Ikke sant? Så det har vi vært inne på når vi hadde bibelstudiet om Hebreerbrevet. Det er bare det at det er den ypperste prestlige tjeneste at han forstår hvordan vi er. Er det så at det er to forskjellige personer? Det er det to forskjellige roller. Han er inni meg, og det skal vi komme tilbake til, at, hør nå her, vi må bare ta det med oss for å få den rette sammenhengen i det. Hvis vi går tilbake til Romer brevet 8, så er det altså en iboende ånd som ransager våre hjerter i det 27. verset.
Han som ransaker hjertene vet hva åndens attrå er. For etter Guds vilje går han i forbønn for de hellige. For de hellige, det er for de utvalgte, ikke sant? Det er det han går i forbønn for. La oss bare ta noen ganske få skrifter, så kommer vi igjennom det der. Apostlenes gjerninger 1, og hvis du da går til det 24. verset, så står det, da skal de velge en ny apostel i stedet for Judas. Og så er det at de stiller frem to, det er Josef, og så er det Matthias. Ikke sant? I det 23. verset stiller de frem to. Og så vet ikke, de vet ikke hva som bor i hjertene på disse to brødrene. De synes at det er to kjekke karer, begge støt og kjekke karer. Så står det at i det 24. Og de ba således, du Herre som kjenner alles hjerte, vis oss hvem du har utvalgt av disse to, til å fordele den tjeneste apostelen som Judas gikk bort fra for å gå til sitt sted. Så kastet de lodd mellom dem, og loddet falt på Matthias, og han ble regnet sammen med de 11 apostler. Altså, de valgte den gammeltestamentlige loddtrekningsmetoden, som er en avlegger av Urim og Tumim. Så kan man diskutere, og noen sier at det var, det har jeg hatt bibeltime over før, noen sier det var Paulus som skulle ha vært apostel. De ser det ingen feil her, det gikk sånn som det skulle gjøre, og la nå det stå fast. Men de appellerer til han som kjenner hjertene, og det er altså en bønn som kaster seg på Gud med hele sin tyngde for å få inn den rette mannen på den rette plassen. Hvis du går til 15. kapittel og 8. verset, så står det om Cornelius' hus, nå er det tilbake til der, hvor Peter må forklare seg hvorfor han har gått inn til hedning og forkynt evangeliet. Og Gud som kjenner hjertene ga dem vitnesbyrd i det han ga dem, liksom oss, den hellige ånd. Gud som kjenner hjertene. Alle de som var med meg, de ville ikke ha gitt den hellige ånd til noen av dem, sier Peter. Underforstått. Ingen av oss ville ha gitt den hellige ånd til dem, for de var hedninger. Men Gud som kjenner hjertene. Ikke sant? Gud som kjenner hjertene ga dem det. Hvis du går til Efeserbrevet, 3. kapittel, og i verset 17, så står det at Kristus må bo ved troen i eders hjerte. Han sier der i Efeserbrevet, 3. kapittel, 17. vers, så sier han at Kristus må bo ved troen i eders hjerte. Ikke sant? At Kristus må bo ved troen i eders hjerter. Men i Romerbrevet 8 og vers 27 så sier han ånden som ransager hjertets attrå. Ånden som er hjerte og ransager hjerte. Er det to personer som bor der? Eller er det slik at Kristus bor der og ransager hjerte? Og at det er Kristus og Kristi ånd. Der står han noen ikke Kristi ånd, så hører han ikke han til. Hele Romerbrevet 8 er jo en forklaring nettopp på det fakta. Hvis du går til 1. Tessaloniker og det 2. kapittel og 4. vers, så står det, men liksom vi er av Gud, liksom vi av Gud er aktet verdige til at evangeliet ble oss betrodd, således taler vi, ikke som de som vil tekkes mennesker, men Gud som prøver våre hjerter. Ja, men nå er det jo dukket en tredje person opp i hjertet her. Først bor du ånden i hjertet, så bor Kristus i hjertet, og så bor Gud i hjertet. Ikke sant? Er det alle tre som er å ransage det inn og finne ut hver sin ting om det? Eller er det en og den samme som er det, og som går i forbund? Det er klart det er det. Det er klart det er det. Hvis du går til 1. Peter i det 3. kapittel og 14. verset, det er mange vers som kommer tatt frem. Men det står, men om dere ennå skulle lide for rettferdige skyld, er dere salige. Men frykt ikke for dem og forferdes ikke, men hellige Kristus som Herre i eders hjerter. Ja, det er jo lettere sagt enn gjort. Når Gud bor det, og den hellige ånd bor det, og Jesus bor det, så er bare den ene av dem som er Herre. Det blir umulig. Det må være den samme. Ikke sant? Derfor når han sender en annen talsmann, for at han skal være i dere og hos dere, så må den andre talsmannen, som da er omtalt som den hellige ånd, være Jesus Kristus. Ikke sant? Som bor i vårt hjerte. Og det er det som er veldig viktig. Og hør nå her, at Jesu ypperste prestelige bønn, som er en bønn som han ber for sin, jeg ber ikke for venn, jeg ber for de som du har gitt meg, de som er dine, de som hører deg til, de som er utvalgte, ikke sant? Denne bønnen, den ypperste prestelige tjeneste, den er uavhengig av oss. Prøv nå å få tak i det. Den tjeneste som Jesus har i bønn for deg og meg, i den himmelske helligdom hvor hans blod ligger og taler vår sag, den bønnen, den er uavhengig av din og min tro og tilstand, og uavhengig av oss, totalt uavhengig. Den er knyttet til vår stilling i utvelgelse. Mm-hmm. Mm.
Den ikke knyttet til om du ligger på høy i grøft eller står oppreist på veien. Den knyttet til din stilling i Kristus. Amen. Forstår du? Det det som veldig fint. Ingenting som du og meg kan gjøre, eller mangler å gjøre, eller helst ikke skulle ha gjort, ingenting av det kan berøre hans tjeneste som ypperste prest for sin menighet som er utvalgt. Når ypperstepresten gikk inn i helligdommen, vi kunne ta de eksemplene, mange eksempler, når han gikk inn i helligdommen i det gamle testamentet, tabernakel og tempelet siden, når han gikk inn der, så gikk han inn for hele folket, uavhengig om de var opp eller ned, eller syke, eller åndsvage, eller høy IQ. Hva de enn var, så var det for hele folket, bare på grunn av en ting, som folk og nasjon var de utvalgt, derfor representerte han hele folket. Ja, men noen var veldig åndelige og profeter og nasireer, og noen var prester og leviter, andre var ikke noen ting i det hele tatt. Forstår du? Allikevel så var ypperstepresten i sin tjeneste for den alle. Men Kristus som den iboende ånd, forstår du, som den iboende ånd, er avhengig av vår innvielse til ham i bønn. Den siden av bønnelivet er ikke uavhengig, men den er avhengig av din og min innvielse og vår kjennskap til ordet. Dersom dere blir i meg, og mine ord blir i dere, så kan dere be om hva dere vil, skal dere få det. Hvis da vi ikke bryr oss om å kjenne ordet, ja, så kan vi heller ikke be om hva vi vil og få det. Det er to forskjellige sider, og det er de to sidene som kommer frem i Romerbrevet 8, 27 og 34. Det er ikke to forskjellige personer som ligger på kne foran Faderen, men det er to forskjellige funksjoner i en og samme person som er Jesus Kristus. Så her er det at vi må være deltakere, at en hellig ånd bruker deg og meg som redskaper til å frembære bønn. Ånden selv kommer vår skrøpelighet til hjelp, for vi vet ikke hva vi skal be om, men ånden selv kommer, han ransager hjertet og vet hva ånden satt er, og går i forbønn for de hellige. Hva er det han da gjør? Han bruker deg og meg som et redskap. Ja, visst. Ja, men det er akkurat det samme som vi kan ta i mange andre sammen. Det er akkurat det samme som hvis jeg skulle stå her ute og vitne for en nabo, ikke sant? Vitne for en eller annen. Så er det jo jeg som sier det, men det er ånden som bruker meg, ikke sant? Men hvor effektivt kan han bruke meg? Ånden kan ikke bruke meg effektivt hvis ikke jeg lever et innvidd og brennende liv. Da kan jeg nesten like godt bare la være, for da er det bare til spott og spill. Men hvis jeg lever et innvidd liv, så er det en veldig dragelse i et vitnesbyrd. Og sånn med bønnen. Hvis jeg lever et innvidd liv, så har bønnen en langt større effekt, for den knytter til tro på ordet. Men vi skal komme videre inn på det neste gang, så jeg tror vi ser amen så langt.